President, det som får meg til å ta ordet, det var representanten Hadia Tajik sitt innlegg. Den logiske konsekvensen av hennes resonnement er jo det at desto mer lokalt politi, desto bedre forebygging. Det er mulig at en egen oppfatning, men det stemmer i hvert fall ikke med det som står skrevet i Stortingets offisielle dokument. Hvis man tar en titt i politianalysen, så ser man det at det forebyggende arbeid dessverre har vært noe stemoderlig skjøttet i politiet generelt. Det er drevet fram av ildsjeler. Det har til dels vært lite karrierebringende. Det har hatt svak ledelsesmessig forankring. Det har vært svært varierende. Gjennom politireformen så vil det forebyggende arbeid bli gitt en helt annen ledelsesmessig forankring og satt i et langt bedre system, slik at man får et bedre og mer likt forebyggende arbeid i Politi-Norge. Takk.